bra start på din Asher Smith, men så skal Sherika Jackson komme. Kommer Sha'Carri Richardson utenfor der, og så kommer voldsomt Sha'Carri Richardson overtar ledelsen, og vinner ganske klart. Og hvor fort går det? 10.77, og det pluss 0,9. Det resultatet står en enorm seier for fargerike Sha'Carri Richardson, som får med en kjempetriumf.